Ja, sånn. Skal jeg blåse? Selvfølgelig. Ønske seg noe når man blåser en øyevipp. Det høres helt klart ut. Alltid trendy og on fleek. IT-paret Anniken Jørgensen og Anders Gran er begge framtredende på sine plattformer. Oi. Skal vi sitte ned sånn? Som influensere og store instagrammere. Altså, jeg suger på å tegne, liksom. Anniken har drevet med blogg siden hun var 14 år, under navnet Annijord. Mens Anders har flere hundre tusen følgere på Instagram. Hvis du er dritgod på det her, så blir jeg litt irritert. Skal vi male hverandre? Jeg forventer at du er flink. I mitt hode var jeg sammen med deg før jeg møtte deg, tror jeg. Jeg vet at du hater at jeg sier det. Det er så teit. Ja, men jeg var det. Jeg var jo head over heels, bare snakket med deg på telefonen. Men det ble jo jeg også, eller var jo det jeg også. Ja. Men forholdet har ikke vært uten noen humper på veien. Og det har ikke gått ubemerket hen. Har vi egentlig bare gjort til slutt å bli sammen med deg en gang? Det har vi ikke. Har vi ikke det? Ja, men sånn offentlig har det vel vært det? Ja, offentlig, ja, men sånn mellom oss kanskje 10-12 ganger. Sikkert mer. Nei. Jo. Nei. Det har vært veldig grå sånn. Det har vært av og på, og så var det vel Anders som til slutt sa nå er vi enten sammen, eller så er vi ikke sammen. Vi ender alltid opp tilbake til hverandre på en eller annen måte. Men hva som ikke har funket de forrige gangene da? Altså, ja, det er meg. Mye meg. Han planlegger ikke så mye, og er et surre huve. Mens jeg er helt omvendt. Jeg er kontrollfreak, veldig pliktoppfyllende, og det sliter jeg med. Jeg tar det til blodseriøst, da. Gjør du? Ja, jeg gjør det. At du faktisk skal male meg? Ja, jeg skal det. Å være med deg er helt fantastisk herlig og fint, men du er veldig lett på... Du blir sur, liksom. Veldig. Ganske følelsesmessig... Jeg blir sykt å si ustabil, men litt. Begge to, tror jeg. Og så er det veldig fint når det er fint, da. Nå blir mamma ikke stolt. Hun er ganske flink til å tegne ansikter. Anniken debuterte også som forfatter i 2018. Boka fikk slakt av anmelderne og skapt store medieoppslag. Hun havna nesten i rettsak for utlevering av ekskjæresten, og i tillegg kom anklager om plagiat. Dette her har vært skikkelig tøft og veldig kjipt og veldig vondt. Og da var jeg var sliten den sommeren. Var veldig sliten. Det var mye greier da. Og etter alt det var det i hvert fall én ting hun var skråsikker på. Aldri skrive bok igjen, noensinne. Og sa til venninner at hvis jeg i det minste sier noe sånt, så slår meg hardt i hodet. Men nå er andre boka på vei. Jeg skrev første side, så var jeg sånn, faen. Men den blir veldig fin, og det er min første roman. Tror du at du noen gang havner i en bok skrevet av Anniken? Jeg håper jo, faen jeg. Håper du det? Selvfølgelig. Jeg vet ikke om jeg skal bli den typen. Tenk å ha en sånn hylle med alle ekskjærestene. Som i noen bok. Da er du ekte gal, da. Jeg håper jeg får noen gloser. En gang. Jeg skulle hatt noe tunes her nå, vet du. Hva er neste steget da, i forholdet? Marriage. Hun. Hus. Ja, med et kødde. Men vi prøver bare å flyte litt på det vi har, tror jeg. Jeg har skikkelig commitment issues. Ikke på det der at jeg vil være med noen andre, men jeg bare... Av en eller annen merkelig grunn føler meg litt fanget. Er du klar? Jep. Vi ser hvor lenge dette kan gå, liksom. Ja. Det høres jo røft ut, men jo, det er jo sant. Jo, men da er det det. 1, 2, 3. Ja, jeg tror ikke vi skal planlegge så langt frem. Jeg synes det var ganske fettig. Kan det gå, Rishami? Dere fortjener plass over sengen, tror jeg. Det skal bli mye stigere.